Leksjon 1. Hvordan slår jeg på den nye mobiltelefonen min? Hei, Anna. Jeg har problemer med å finne ut hvordan jeg slår på den nye mobiltelefonen min. Kan du hjelpe meg? Selvfølgelig. John. Finn først strømknappen på siden eller toppen av telefonen. Fant det. Hva skal jeg gjøre nå? Trykk og hold inne strømknappen til telefonen vibrerer eller skjermen lyser. Å, jeg skjønner. Jeg skal prøve det nå. Har telefonen slått på? Ja, det gjorde det. Skjermen lyser opp nå. Flott jobb, John. Nå kan du begynne å utforske den nye telefonen din. Takk, Anna. Jeg setter pris på hjelpen din. Leksjon 2. Hunden er sulten. Anna, se. Hunden spiser noe fra bollen. Den må være sulten. Hva måtte du den med? Den spiser hundemat. Den er spesielt laget for hunder. Er det et bestemt merke eller smak? Ja, det er et populært merke som heter Happy Paws. Dette er kyllingsmaken. Liker hunden det? Ja, det ser ut til å virkelig like det. Den vifter med halen mens den spiser. Det er et godt tegn. Det må smake deilig for hunden. Jeg tror det også. Det er viktig å gi dem mat de liker og som er næringsrik. Definitivt. Du bør også sørge for å gi ferskvann til hunden å drikke. Absolutt. Jeg sørger alltid for at det er en bolle med vann i nærheten. Det er flott. Hunder trenger å holde seg hydrert, spesielt etter å ha spist. Jeg er enig. Det er viktig å ta vare på deres grunnleggende behov og sørge for at de har et balansert kosthold. Hvor ofte måtter du hunden? Jeg pleier å mate den 2 ganger om dagen, en gang om morgenen og en gang om kvelden. Det høres ut som en god tidsplan. Regelmessige fôringstider bidrar til å etablere en rutine for hunden. Ja, det bidrar til å opprettholde appetitten og fordøyelsen. Er det noe annet du må vurdere når du måtter en hund? Vel, det er viktig å følge anbefalt porsjonsstørrelse for rase og alder. Det er sant. Overfôring eller underfôring kan føre til helseproblemer. Nøyaktig. Jeg konsulterer alltid veterinæren for å sikre at jeg gir riktig mengde mat. Det er en ansvarlig tilnærming. Det er alltid godt å søke profesjonell rådgivning. Jeg vil sørge for at hunden holder seg frisk og lykkelig. Det er fantastisk, John. Jeg er sikker på at hunden setter pris på din omsorg og oppmerksomhet. Takk, Anna. Det er en glede å ha en lodne venn å ta vare på. Jeg kan se det. Husdyr bringer så mye lykke og følgesvenn til livene våre. Det gjør de absolutt. Det er et spesielt bånd vi deler med våre dyrevenner. Fortsett det gode arbeidet, John. Hunden er heldig som har deg. Det skal jeg, Anna. Takk for dine hyggelige ord og for at du prater med meg om hundens måltider. Leksjon 3. Lære å spille piano. Anna, jeg har tenkt på å lære meg å spille piano. Det virker som et morsomt instrument. Det er en god idé, John. Å spille piano kan være en fantastisk hobby.
Hvor skal jeg begynne? Har du noen anbefalinger for nybegynnere? Jeg foreslår at du finner en pianolærer eller registrerer deg for leksjoner på en musikkskole. De kan veilede deg gjennom det grunnleggende og hjelpe deg med å bygge et sterkt fundament. Det gir mening. Jeg skal se på å finne en lærer eller en musikkskole i nærheten av meg. Å lære å lese noter er en viktig ferdighet for å spille piano. Det er som et musikalsk språk du trenger å forstå. Å lese noter høres utfordrende ut, men jeg er klar for utfordringen. Jeg skal øve og bli bedre over tid. Det er ånden, John. Med praksis blir du mer komfortabel med å lese noter. Er det noen spesifikke øvelser eller sanger du anbefaler for nybegynnere? For nybegynnere er det godt å starte med enkle øvelser som fokuserer på håndkoordinasjon og fingerstyrke. Du kan også prøve å lære nybegynnervennlige sanger for å holde ting morsomme og engasjerende. Jeg skal sørge for å finne noen nybegynnerøvelser og sanger å øve på. Har du noen spesielle anbefalinger? En klassisk nybegynnerøvelse er å spille skalaer. Det hjelper med fingerkoordinering. Når det gjelder sanger, er Twinkle, Twinkle, Little Star en populær en til å begynne med. Jeg vil definitivt legge til skalaer og Twinkle, Twinkle, Little Star i min praksisrutine. Takk for forslagene, Anna. Du er velkommen, John. Husk å trene regelmessig, selv om det bare er noen få minutter hver dag. Konsistens er nøkkelen til å forbedre pianoferdighetene dine. Jeg skal huske på det. Jeg er spent på å starte denne musikalske reisen og se fremgangen min over tid. Jeg er også spent på deg, John. Å spille piano kan gi så mye glede og oppfyllelse. Kos deg med prosessen og ha det gøy med det. Det skal jeg, Anna. Takk for oppmuntring og råd. Jeg gleder meg til å spille favorittlåtene mine på piano en dag. Du er velkommen, John. Jeg tror på deg. Fortsett å øve, og du vil nå dine musikalske mål. Leksjon 4. Har du sett katten min? Anna, har du sett katten min? Jeg finner henne ikke noe sted. Å nei, John. Når så du henne sist? Jeg så henne om morgenen, men hun forsvant etter det. La oss lete i huset sammen. Katter kan noen ganger gjemme seg på uventede steder. God idé. Jeg sjekker stuen mens du søker på kjøkkenet. Jeg ser henne ikke på kjøkkenet. Kanskje hun gjemmer seg under en seng eller bak møbler? Jeg går og sjekker soverommene og ser om hun er der. Lykke til, John. Nei, hun er ikke på soverommet heller. Hvor kan hun være? Katter kan være veldig flinke til å finne små rom og gjemme seg. La oss tenke som en katt og se på koselige steder. Du har rett. Kanskje hun er i et skap eller bak et gardin. Noen tegn til henne? Jeg fant henne. Hun ble krøllet opp i et koselig hjørne av skapet. Det er en lettelse. Katter elsker å finne komfortable steder og lur. Jeg er glad hun er trygg. Jeg begynte å bli bekymret. Det er alltid lurt å sjekke alle gjemmestedene når du ikke finner en katt. Det skal jeg huske til neste gang. Takk for hjelpen, Anna.
Ikke noe problem, John. Jeg er glad vi fant henne. Katter kan være ganske rampete. De holder oss definitivt på tærne. Jeg er bare glad for at hun er tilbake. Gi henne noen ekstra kos for å fortelle henne at hun er elsket. Absolutt. Hun fortjener all kjærlighet og oppmerksomhet. Leksjon 5. Jeg trenger å koke litt vann. Anna, jeg må koke litt vann. Vet du hvordan du gjør det? Ja, John. Kokende vann er ganske enkelt. Fyll først en vannkoker eller en gryte med vann. Hvor mye vann skal jeg putte i? Det avhenger av hvor mye kokt vann du trenger. Fyll den i henhold til dine krav. Fikk det. Hva er neste trinn? Plasser kjelen eller gryten på komfyren eller den elektriske brenneren. Skal jeg slå på komfyren nå? Ja, vri knappen til en middels eller høy varmeinnstilling. Og så? Vent til vannet varmes opp. Du vil se bobler danne seg og stige til overflaten. Hvor lang tid tar det vanligvis å koke? Det varierer, men det tar vanligvis noen minutter før vannet koker opp. Når det koker, hva gjør jeg? Når vannet når en rullende kokking, kan du slå av ovnen eller fjerne gryten fra varmekilden. Må jeg vente på at den er avkjølt før jeg bruker den? Ja, det er viktig å la det kokte vannet avkjøles før du bruker det. Varmt vann kan være farlig. Hvordan kan jeg øke hastigheten på kjøleprosessen? Du kan overføre det kokte vann til en annen beholder, som en varmebestandig mugge eller et glass, for å hjelpe det med å kjøle seg ned raskere. Det er en god idé. Noen andre tips jeg bør vite om kokende vann? Det er viktig å bruke rent drikkevann til kokking, og håndter alltid kokende vann med forsiktighet for å unngå ulykker eller brannskader. Jeg skal huske på det. Sikkerhet først. Takk for råd, Anna. Du er velkommen, John. Kokende vann er en grunnleggende kjøkkenferdighet som er nyttig for forskjellige formål. Jeg setter pris på veiledningen din. Nå kan jeg trygt koke vann når jeg trenger det. Det er flott å høre, John. Hold deg trygg og nyt å bruke kokt vann. Det skal jeg, Anna. Takk igjen for hjelpen. Leksjon 6. Jeg har førereksamen min på vei. Anna, jeg har førereksamen min på vei, og jeg føler meg nervøs. Noen tips om hvordan du kan konsentrere deg? Ikke bekymre deg, John. Jeg forstår nervene dine. En måte å konsentrere seg på er å lage en studieplan og holde seg til den. Det høres ut som en god idé. Hvor ofte bør jeg studere? Sikt på regelmessige økter, kanskje en time hver dag, for å bygge dine kunnskaper og ferdigheter. Jeg lager en tidsplan og setter av dedisert tid til å studere. Hva annet kan jeg gjøre? Finn et rolig og behagelig sted å studere, fri for distraksjoner som støy eller elektroniske enheter. Det gir mening. Jeg vil skape et fredelig studiemiljø. Hva med å holde fokus under selve eksamen? Dype pusteøvelser kan bidra til å roe tankene dine og øke fokuset. Ta noen sakte, dype åndedrag før og under eksamen.
Jeg husker å ta dype åndedrag for å holde meg rolig og sentrert. Noe annet. Visualisering kan være nyttig. Lukk øynene og forestill deg at du trygt kjører og fullfører eksamen. Jeg vil visualisere meg selv og kjøre jevnt og bestå eksamen. Det høres ut som en flott teknikk. Er det noen spesifikke områder jeg bør fokusere på? Vær oppmerksom på reglene for veien, trafikkskilt og signaler. Gjør deg kjent med vanlige kjøremanøvrer som kjørefeltskifte og parkering. Jeg skal studere disse områdene i detalj. Øvelse er også viktig, ikke sant? Absolutt. Øv deg på å kjøre regelmessig med en lisensiert voksen, og fokuser på områder du synes er utfordrende. Jeg skal sørge for å få mye øvelse. Det handler om å bygge tillit. Noen tips i siste øyeblikk for selve eksamensdagen? Få en god natts søvn før eksamen. Spis en sunn frokost og kom tidlig til teststedet for å redusere stress i siste øyeblikk. Jeg prioriterer søvnen min og spiser en næringsrik frokost. Å være punktlig er også avgjørende. Takk for alle råd, Anna. Du er velkommen, John. Husk at selvtillit kommer med forberedelser. Tro på deg selv og lykke til på kjøreeksamen. Jeg setter pris på din støtte og oppmuntring, Anna. Jeg skal gjøre mitt beste og nærme meg eksamen med et positivt tankesett. Leksjon 7. Hvor er hjembyen din? Anna, hvor er hjembyen din? Jeg er nysgjerrig på å vite mer om det. Hjembyen min er en liten by som heter Oakville. Det ligger i delstaten California. Å, det høres nydelig ut. Hva er Oakville kjent for? Oakville er kjent for sine vakre vingårder og vingårder. Det er et populært reisemål for vinentusiaster. Det må gi noen naturskjønne omgivelser. Er det noen andre bemerkelsesverdige attraksjoner i Oakville? Ja, vi har også et sjarmerende sentrumsområde med unike butikker, restauranter og kunstgallerier. Det er et flott sted å utforske. Jeg liker å oppdage nye steder. Hvordan er samfunnet i Oakville? Samfunnet i Oakville er veldig sammensveiset og vennlig. Folk er stolte av byen sin og støtter lokale virksomheter. Det er alltid hyggelig å være en del av et tett sammensveiset samfunn. Er det noen årlige arrangementer eller festivaler i Oakville? Ja, Oakville er vert for en årlig vinfestival, hvor besøkende kan smake på en rekke viner fra lokale vingårder. Det er en morsom og livlig begivenhet. Høres ut som en fantastisk festival. Er det noe annet som gjør Oakville spesiell? Oakville er omgitt av pittoreske landskap og bølgende åser. Det er et flott sted for utendørsaktiviteter som fotturer og sykling. Jeg elsker å tilbringe tid i naturen. Oakville høres ut som et sted jeg liker å besøke. Noen lokale delikatesser eller retter som jeg bør prøve? Oakville er kjent for sin mat fra gård til bord. Du bør absolutt prøve de ferske lokale råvarene og håndverksoster. Jeg blir sulten bare av å tenke på det. Oakville høres ut som et fantastisk sted å bo. Takk for at du delte, Anna. Du er velkommen, John. Det er en glede å snakke om hjembyen min. Hvis du noen gang besøker, vil jeg gjerne vise deg rundt. Leksjon 8. Jeg hørte at denne byen har et fantastisk natteliv.
Anna, jeg hørte at denne byen har et fantastisk natteliv. Har du opplevd det? Ja, John. Nattelivet her er fantastisk. Det er mange alternativer for underholdning og moro. Det høres spennende ut. Hva er noen populære steder å gå om natten? Det er livlige klubber, barer og salonger hvor du kan danse, lytte til levende musikk eller nyte en drink med venner. Jeg er ikke mye av en danser, men jeg vil gjerne høre på live musikk. Noen spesifikke anbefalinger? Det er en koselig jazzklubb i sentrum som har talentfulle lokale musikere. Det er et flott sted å slappe av og nyte musikken. Jeg har alltid hatt lyst til å oppleve live jazz. Tell meg inn. Er det noen andre unike nattelivsopplevelser? Du kan også finne barer på taket med fantastisk utsikt over byens silhuett. Det er en fin måte å slappe av og nyte atmosfæren. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker utsikt på taket. Er disse stedene åpne sent på kvelden? Ja, mange av dem holder åpent sent, slik at du kan nyte nattelivet til de tidlige timene på morgenen. Jeg må planlegge kveldene mine deretter. Hva med sikkerhet? Er det generelt trygt å være ute om natten? Det er alltid viktig å være oppmerksom på omgivelsene dine og ta nødvendige forholdsregler. Hold deg til godt opplyste områder og gå ut med pålitelige venner. Sikkerhet først, selvfølgelig. Takk for påminnelsen. Jeg gleder meg til å utforske byens pulserende natteliv. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du vil ha det veldig bra. Bare husk å sette fart på deg selv og kos deg ansvarlig. Absolutt. Jeg skal sørge for å ha en minneverdig og ansvarlig kveld ute. Takk for innsikten, Anna. Ikke noe problem, John. Ha en fantastisk tid og få mest mulig ut av byens pulserende natteliv. Leksjon 9. Handler du mye på nettet? Anna, handler du mye på nettet? Ja, John. Online shopping er praktisk og tilbyr et bredt utvalg av alternativer. Jeg har tenkt på å prøve det. Hvordan fungerer online shopping? Du blar gjennom nettsteder eller apper, velger elementene du vil ha, legger dem til i handlekurven din, og fortsetter til kassen. Er det trygt å oppgi personlig informasjon og betalingsinformasjon online? Anerkjente nettbutikker har sikre betalingssystemer for å beskytte informasjonen din. Se etter sikre utsjekker og les anmeldelser før du kjøper. Det er betryggende. Er det noen fordeler med online shopping? Definitivt. Online shopping lar deg sammenligne priser, lese anmeldelser og handle hjemmefra. Det høres praktisk ut. Er det noen ulemper? Noen ganger kan du ikke prøve varer før du kjøper, og det kan være forsinkelser i leveransen. Det er også viktig å sjekke returpolitikken. Jeg skal huske på det. Er det noen tips for å finne de beste tilbudene på nettet? Se etter rabattkoder. Registrer deg for nyhetsbrev og følg sosiale mediekontoer til favorittbutikkene dine for kampanjer og salg. Gode tips. Hvor lang tid tar levering vanligvis? Det avhenger av butikk og fraktmetode. Noen tilbyr raske fraktalternativer, mens andre kan ta lengre tid.
Jeg sjekker estimerte leveringstider før jeg legger inn en bestilling. Kan jeg returnere varer hvis jeg ikke er fornøyd? Mange nettbutikker har returregler. Les dem nøye for å forstå returprosessen og eventuelle tilknyttede kostnader. Jeg skal sørge for å lese returreglene. Noen andre råd til en nybegynner online-shopper? Start med pålitelige, kjente nettsteder eller butikker. Les produktbeskrivelser, sjekk størrelsesdiagrammer og kundeanmeldelser for å ta informerte beslutninger. Jeg vil ta disse trinnene for å sikre en jevn online shoppingopplevelse. Takk for veiledningen, Anna. Du er velkommen, John. God netthandel. Hvis du har flere spørsmål, er du velkommen til å spørre. Leksjon 10. Jeg trenger å kjøpe et nytt telefonkort. Anna, jeg må kjøpe et nytt telefonkort. Har du noen anbefalinger? Sikker. John, hva slags telefonkort leter du etter? Forhåndsbetalt eller etterbetalt? Jeg foretrekker et forhåndsbetalt telefonkort. Jeg vil ha kontroll over utgiftene mine. Det gir mening. Leter du etter et bestemt mobilnett eller en pålitelig leverandør? Jeg har ingen preferanse, så lenge det gir god dekning og rimelige priser. I så fall foreslår jeg at du sjekker ut noen populære forhåndsbetalte planer fra forskjellige leverandører for å sammenligne. Hvordan kan jeg sammenligne planene? Er det noen spesifikke faktorer jeg bør vurdere? Se etter faktorer som samtale- og datakvoter, gyldighetsperiode, internasjonale anropsalternativer og tilleggsfordeler som dataoverføring eller bonuskreditt. Jeg skal huske på disse faktorene mens jeg sammenligner planene. Er det en spesifikk butikk eller nettside jeg bør besøke? Du kan besøke nettstedene til store mobilnettverksleverandører, eller gå til en nærliggende butikk som selger telefonkort. Det er nyttig. Når jeg har valgt en plan, hvordan aktiverer jeg telefonkortet? Aktiveringsprosessen kan variere, men vanligvis kan du aktivere kortet ved å følge instruksjonene som følger, enten online eller ved å ringe et bestemt nummer. Jeg skal sørge for å følge instruksjonene nøye. Kan jeg lade opp det forhåndsbetalte kortet senere hvis jeg går tom for kreditt? Ja, de fleste forhåndsbetalte kort lar deg lade opp eller fylle på kreditten din. Du kan gjøre det online, gjennom en mobilapp eller i autoriserte butikker. Det er praktisk. Jeg trenger ikke å kjøpe et nytt kort hver gang jeg går tom for kreditt. Er det noen skjulte avgifter jeg bør være oppmerksom på? Noen leverandører kan ha tilleggsavgifter som tilkoblingsavgifter eller servicegebyrer. Les vilkårene og betingelsene for å forstå potensielle kostnader. Jeg vil lese vilkårene grundig for å unngå overraskelser. Takk for råd, Anna. Du er velkommen, John. Jeg håper du finner et passende telefonkort som tilfredsstiller dine behov. Hvis du har flere spørsmål, er du velkommen til å spørre. Leksjon 11. Jeg leter etter billige flybilletter. Anna, jeg planlegger en tur og leter etter billige flybilletter. Har du noen tips? Absolutt, John. Å finne billige flybilletter krever litt forskning og fleksibilitet. Hvor skal jeg starte søket etter rimelig flybillett? Begynn med å sjekke forskjellige online reisesider og sammenligne priser på tvers av forskjellige flyselskaper. Bør jeg bestille direkte via flyselskapets nettsted eller bruke et tredjeparts nettsted?
Begge alternativene er levedyktige. Noen ganger tilbyr tredjeparts nettsteder eksklusive tilbud, men det er bra å sammenligne priser på flyselskapets nettsted også. Det gir mening. Er det noen spesielle dager eller tider når flyreiser pleier å være billigere? Vanligvis har flyreiser på hverdager og tidlig morgen eller sen kveld en tendens til å være billigere enn reisetider i toppfart. Det skal jeg huske på når jeg planlegger turen. Er det andre faktorer som kan påvirke billettprisene? Ja, faktorer som årstid, etterspørsel etter destinasjonen og hvor langt i forveien du bestiller kan også påvirke billettprisene. Jeg vil prøve å være fleksibel med reisedatoene mine og bestille på forhånd. Noen tips for å finne spesielle kampanjer eller rabatter? Registrer deg for nyhetsbrev fra flyselskapet, følg deres sosiale mediekontoer, og angi billettvarsler for å holde deg oppdatert om kampanjer og rabatterte priser. Jeg vil sørge for å holde meg oppdatert og dra nytte av eventuelle spesialtilbud. Er det noen skjulte avgifter jeg bør passe på? Ja, vær oppmerksom på tilleggsavgifter som bagasjeavgifter, avgifter for setevalg eller avgifter for flyendringer. Les vilkårene nøye. Jeg dobbeltsjekker vilkårene for å unngå uventede avgifter. Takk for oppmerksomheten, Anna. Du er velkommen, John. Jeg håper du finner gode tilbud på flybillettene dine. Ha en fantastisk tur. Leksjon 12. Jeg tenker på å få en sommerjobb. Anna, jeg tenker på å få meg en sommerjobb. Noen forslag? Det er en god idé, John. Det er mange muligheter for sommerjobber. Hva slags arbeid er du interessert i? Jeg er åpen for forskjellige muligheter. Hva er noen vanlige sommerjobber for studenter? Du kan vurdere å jobbe som badevakt, leirrådgiver, detaljhandelsmedarbeider, eller til og med en restaurantserver. De høres interessante ut. Hvordan finner jeg sommerjobbåpninger? Du kan sjekke jobbtavler på nettet, lokale aviser eller besøke bedrifter i ditt område for å spørre om sommerjobbåpninger. Skal jeg utarbeide et CV eller følebrev når jeg søker om sommerjobb? Det er lurt å ha et CV forberedt, selv om det er enkelt som fremhever dine ferdigheter og erfaringer. Jeg skal jobbe med å lage et CV for å vise frem kvalifikasjonene mine. Noen tips for å få et jobbintervju? Kle deg pent, vær punktlig, og kom forberedt med noen spørsmål om jobben. Fremhev også dine styrker og entusiasme under intervjuet. Jeg skal sørge for å kle meg profesjonelt og vise min entusiasme. Hvor mange timer kan jeg forvente å jobbe i en sommerjobb? Antall timer kan variere avhengig av jobb og arbeidsgiver. Noen jobber kan tilby deltid, mens andre kan være heltid. Jeg vil vurdere tilgjengeligheten og preferansene mine før jeg godtar et jobbtilbud. Er det mulig å finne en sommerjobb relatert til studieretningen min? Det er mulig, spesielt hvis du studerer noe spesifikt. Se etter praksisplasser eller stillinger på inngangsnivå som samsvarer med fagfeltet ditt. Det ville vært flott. Å få relevant erfaring vil være gunstig. Er det noen sertifiseringer eller opplæring jeg bør vurdere? Noen jobber, som badevakt eller arbeid med barn, kan kreve spesifikke sertifiseringer eller opplæring. Sjekk jobbkravene på forhånd. Jeg vil undersøke eventuelle nødvendige sertifiseringer, opplæring for å sikre at jeg oppfyller jobbkravene. Takk for råd, Anna.
Du er velkommen, John. Lykke til med sommerjobbsøket. Jeg er sikker på at du finner en flott mulighet. Leksjon 13. Har du erfaring med personledelse? Anna, har du erfaring med personledelse? Ja, John. Jeg har erfaring med å lede team i min tidligere jobb. Det er imponerende. Hva er noen viktige ferdigheter som trengs for effektiv ledelse av mennesker? Kommunikasjon, ledelse, problemløsning og evnen til å motivere og støtte teammedlemmer er avgjørende. Hvordan håndterer du konflikter i et team? Det er viktig å ta opp konflikter tidlig, lytte til begge sider og legge til rette for åpen og respektfull kommunikasjon for å finne en løsning. Jeg skal huske på det. Hvordan motiverer du teammedlemmene dine? Å anerkjenne prestasjonene deres, gi tilbakemelding og støtte og skape et positivt arbeidsmiljø kan motivere teammedlemmer. Det høres ut som en flott tilnærming. Har du jobbet med vanskelige ansatte før? Ja, å håndtere vanskelige ansatte er en del av personaladministrasjonen. Det krever tålmodighet, forståelse og å løse problemer profesjonelt. Hvordan sikrer du at teammedlemmene jobber mot felles mål? Å sette klare mål, kommunisere forventninger og fremme et samarbeidsmiljø bidrar til å tilpasse teammedlemmene mot felles mål. Hva med ytelsesevalueringer? Hvordan utfører du dem effektivt? Resultatevalueringer innebærer å gi konstruktiv tilbakemelding, sette mål og diskutere forbedrings- og vekstområder med teammedlemmer. Jeg skjønner. Er det noen utfordringer du står overfor i personaladministrasjonen? Hvert lag og situasjon er unik, så utfordringene kan variere. Noen vanlige utfordringer inkluderer å opprettholde moral, håndtere konflikter og håndtere forskjellige personligheter. Jeg kan forestille meg at det kan være ganske utfordrende. Noen råd til noen som er interessert i å forfølge en karriere innen personalledelse? Utvikle dine mellommenneskelige og kommunikasjonsevner. Søk muligheter til å lede og administrere prosjekter, og lær av erfarne ledere. Jeg skal jobbe med å utvikle disse ferdighetene. Takk for at du delte innsikten og erfaringene dine, Anna. Du er velkommen, John. Hvis du har flere spørsmål om personledelse, er du velkommen til å spørre. Leksjon 14. Har du noen gang vært i Mexico City? Anna, har du vært i Mexico City? Ja, John. Jeg besøkte Mexico City for noen år siden. Det er en levende og kulturelt rik by. Det høres fantastisk ut. Hva er noen steder du må besøke i Mexico by? Det historiske sentrum, Chapultepec-parken, Frida Kahlo-museet og Xochimilco er populære attraksjoner i Mexico by. Jeg skal sørge for å besøke disse stedene. Er det en lokal rett jeg bør prøve? Du må prøve tacos. De er deilige og en fast bestanddel i meksikansk mat. Også, ikke gå glipp av å prøve autentisk gatemat. Tacos høres fristende ut. Er det noen sikkerhetsproblemer jeg bør være oppmerksom på? Som enhver storby er det viktig å være forsiktig og være oppmerksom på omgivelsene dine. Unngå isolerte områder og ta nødvendige forholdsregler. Jeg skal huske på det og være årvåken. Hvordan er det offentlige transportsystemet i Mexico by?
Mexico by har et omfattende offentlig transportsystem, inkludert metro og busser. Det er en praktisk måte å komme seg rundt i byen. Det er godt å vite. Er det noen spesifikke kulturelle skikker eller etikette jeg bør være oppmerksom på? Meksikanere er generelt varme og vennlige mennesker. Det er høflig å hilse på folk med et håndtrykk eller klem. Prøv også å lære noen grunnleggende spanske setninger. Jeg skal pusse opp på spansken min og respektere de lokale skikkene. Er det en god tid på året å besøke Mexico by? Været er generelt mildt året rundt, men vår og høst er hyggelige årstider å besøke. Somrene kan være varme, og vintrene kan bli kalde om natten. Jeg planlegger besøket mitt i løpet av våren eller høsten da. Noen råd om å forhandle eller forhandle priser i lokale markeder? Forhandlinger er vanlig i lokale markeder. Start med å tilby en lavere pris og vær forberedt på å forhandle til du når en gjensidig avtalt pris. Jeg skal prøve det og teste forhandlingsferdighetene mine. Takk for tipsene, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på at du vil ha en fantastisk tid med å utforske Mexico City. Hvis du har flere spørsmål, er du velkommen til å spørre. Leksjon 15. Så du basketballkampen i går kveld? Anna, så du basketballkampen i går kveld? Det var så intenst. Ja, John. Jeg klarte ikke å fjerne øynene fra skjermen. Det var et så spennende spill. Spillerne var fantastiske. Deres ferdigheter og teamarbeid var på full skjerm. Jeg ble spesielt imponert over den utrolige dunken i tredje kvartal. Det fikk hele folkemengden på beina. Å, jeg vet nøyaktig hvilket øyeblikk du snakker om. Den dunken var ute av denne verden. Det vil bli spilt på nytt helt sikkert. Og hva med den trepekeren på Summeren? Det var et banebrytende skudd som forseglet seieren for laget deres. Absolutt. Det var et clutch-skudd som forlot alle i ærefrykt. Folkemengden brøt ut i jubel da den gikk inn. Energien i arenaen må ha vært utrolig. Jeg kunne føle spenningen selv gjennom TV-en. Det var elektrisk. Fansen sang og heiet gjennom hele kampen. Det skapte en fantastisk atmosfære. Øyeblikk som disse får meg til å elske basketball enda mer. Lidenskapen og intensiteten er uovertruffen. Jeg kunne ikke være mer enig. Basketball har en måte å bringe mennesker sammen og skape uforglemmelige øyeblikk. Har du en favorittspiller fra spillet? Det er vanskelig å velge bare en. Hver spiller viste frem ferdighetene sine på forskjellige måter. De bidro alle til den spennende kampen. Det er sant. Det var en kollektiv innsats som gjorde spillet så minneverdig. Jeg kan ikke vente til neste kamp. Jeg gleder meg allerede til flere spennende skuespill og uforglemmelige øyeblikk. Jeg også, John. La oss sørge for at vi ikke går glipp av det. Det kommer til å bli nok et utrolig oppgjør. Absolutt. Vi vil ha popcornene våre klare og nyte hvert sekund av spillet. Høres ut som en plan. La oss gjøre oss klare for nok en spennende basketballopplevelse. Leksjon 16. Har du lagt merke til hvor dårlig forurensningen har vært i det siste? Anna, har du lagt merke til hvor dårlig forurensningen har vært i det siste? Ja, John. Det er ganske bekymringsfullt. Luftkvaliteten ser ut til å bli dårligere.
Hva tror du er hovedårsakene til forurensning? Faktorer som industrielle utslipp, eksos fra kjøretøy og feil avfallshåndtering bidrar til forurensning. Det er trist å se hvilken innvirkning det har på miljøet og helsen vår. Definitivt. Forurensning kan ha skadelige effekter på både økosystemer og menneskelig velvære. Er det noe vi kan gjøre som enkeltpersoner for å bidra til å redusere forurensning? Absolutt. Vi kan starte med å spare energi, bruke offentlig transport og praktisere riktig avfallshåndtering. Små endringer i våre daglige vaner kan utgjøre en forskjell. Det er riktig. All innsats teller når det gjelder å beskytte miljøet. Er det noen regjeringsinitiativer eller politikk på plass for å håndtere forurensning? Mange regjeringer har implementert forskrifter og programmer for å redusere forurensning, for eksempel utslippsstandarder og forurensningskontrolltiltak. Det er oppmuntrende å høre. Samarbeid mellom enkeltpersoner, samfunn og myndigheter er avgjørende. Absolutt. Det krever kollektiv handling for å bekjempe forurensning effektivt. Tror du bevissthetskampanjer kan bidra til å utdanne folk om viktigheten av å redusere forurensning? Ja, bevisstgjøring er viktig. Utdanning og informasjon kan inspirere enkeltpersoner til å ta mer miljøvennlige valg. Det er viktig å spre ordet, oppmuntre andre til å delta i innsatsen. Definitivt. Vi kan alle spille en rolle i å gå inn for et renere og sunnere miljø. La oss lede med eksempel og ta bevisste valg for å redusere forurensning i våre egne liv. Det er et flott tankesett, John. Sammen kan vi gjøre en positiv innvirkning på planeten vår. Jeg er motivert til å gjøre min del. La oss jobbe mot en renere og grønnere fremtid. Jeg kunne ikke være mer enig. Planeten vår fortjener vår omsorg og oppmerksomhet. Leksjon 17. Har du noen planer for morsdagen? Anna, har du noen planer for morsdagen? Ja, John. Jeg planlegger å tilbringe dagen med moren min og vise henne hvor mye jeg setter pris på henne. Det er fantastisk. Hvordan planlegger du å feire? Jeg tenker på å ta henne ut på en fin brunsj og gi henne en gjennomtenkt gave. Det høres ut som en fin måte å feire på. Hva slags gave tenker du på å få? Jeg vurderer å skaffe henne et spagavekort. Hun fortjener litt avslapning og velvære. Det er en god idé. Mødre fortjener alltid litt ekstra omsorg og avslapning. Absolutt. De gjør så mye for oss, og morsdagen er et perfekt tidspunkt å uttrykke vår takknemlighet. Jeg er enig. Det er viktig å vise vår kjærlighet og takknemlighet for våre mødre. Planlegger du noe spesielt for moren din, John? Ja, jeg vil overraske henne med frokost i sengen og et håndskrevet kort som uttrykker min kjærlighet og takk. Det er en inderlig gest. Jeg er sikker på at hun vil sette pris på det. Jeg håper det. Jeg vil få henne til å føle seg spesiell og elsket på morsdagen. Det er essensen av dagen, å få mødrene våre til å føle seg verdsatt og verdsatt. Absolutt. Vi burde få hver dag til å føles som morsdag, men det er hyggelig å ha en dedisert dag for å hedre dem. Avtalt.
Det er en påminnelse om å ta en pause og reflektere over den utrolige rollen mødrene våre spiller i livene våre. Og for de som kanskje ikke har mødrene sine rundt, er det en mulighet til å huske og feire minnet deres. Det er en vakker følelse, John. Morsdag kan også være en tid for refleksjon og minne. La oss få mest mulig ut av denne dagen og uttrykke vår kjærlighet og takknemlighet til de fantastiske mødrene i våre liv. Absolutt. John, gratulerer med morsdagen til alle de fantastiske mammaene der ute. Leksjon 18. Har du noen gang vært involvert i studentforeningen? Anna, har du noen gang vært involvert i studentforeningen? Ja, John. Jeg var en del av studentforeningen i løpet av kollegaårene. Det er interessant. Hva slags aktiviteter organiserer studentforeningen? Studentforeningen organiserer forskjellige arrangementer som sosiale sammenkomster, workshops og innsamlingsaksjoner. Det høres spennende ut. Hva er hovedformålet med studentforeningen? Hovedformålet er å representere og gå inn for studentenes interesser og rettigheter. Hvordan samarbeider studentforeningen med studentmassen? Studentforeningen engasjerer seg med studenter gjennom møter, undersøkelser, åpne fora for å samle tilbakemeldinger og ta opp bekymringer. Så, det fungerer som en plattform for studentstemmer å bli hørt. Absolutt. Det gir en kollektiv stemme for studentene og kanaliserer deres ideer og bekymringer til administrasjonen. Det er viktig. Hvordan velges medlemmene i studentforeningen? Medlemmer velges vanligvis gjennom en demokratisk stemmeprosess, der studentene stemmer på sine foretrukne kandidater. Er det en spesifikk struktur i studentforeningen? Ja, studentforeningen har vanligvis en president, visepresident, kasserer og representanter fra forskjellige studentgrupper eller avdelinger. Hva er noen av fordelene med å være involvert i studentforeningen? Å være involvert i studentforeningen lar deg utvikle lederegenskaper, gjøre en positiv innvirkning og bygge et sterkt nettverk. Det høres ut som en verdifull opplevelse. Kan alle studenter bli med i studentforeningen? Ja, vanligvis kan enhver student bli med i studentforeningen og bidra til dens aktiviteter og tiltak. Er det noen utfordringer studentforeningen står overfor? Noen utfordringer kan omfatte å håndtere forskjellige meninger, balansere studentbehov og koordinere logistikk for arrangementer. Hvordan kan studentene støtte studentforeningen? Studentene kan støtte foreningen ved å delta i aktivitetene, dele ideene sine og melde seg frivillig til forskjellige prosjekter. Det er flott. Det er viktig for studentene å aktivt engasjere seg og forme sin høyskoleopplevelse. Absolutt. Studentforeningen er en plattform for studenter å påvirke positive endringer på campus. Jeg er inspirert til å engasjere meg i studentforeningen. Takk for at du delte, Anna. Du er velkommen, John. Det er en givende opplevelse. Jeg er sikker på at du vil gjøre en forskjell. Leksjon 19. Har du noen tips om hvordan du sparer strøm? Anna, har du noen tips om hvordan du sparer strøm? Ja, John. Det er flere enkle trinn vi kan ta for å spare energi. Hva er det første vi kan gjøre for å redusere strømforbruket? Vi kan starte med å slå av lys og apparater når de ikke er i bruk.
Det er en enkel måte å spare energi på. Hva med å bruke naturlig lys i løpet av dagen? Nøyaktig. Åpne gardiner og persienner for å slippe inn sollys kan bidra til å redusere behovet for kunstig belysning. Er det noen energieffektive apparater vi bør vurdere? Ja, å velge energieffektive apparater med høy Energy Star-rangering kan redusere strømforbruket betydelig. Det er godt å vite at å ta smarte valg når du kjøper apparater kan gjøre en forskjell. Et annet tips er å koble fra elektroniske enheter eller bruke strømlister med brytere for å forhindre strømforbruk i standby. Jeg skal huske på det. Standby-strøm kan ofte gå upåaktet hen, men bruker fortsatt energi. Bruk av takvifter i stedet for klimaanlegg kan også bidra til å spare strøm. Det er et godt forslag, spesielt i mildt vær. Hva med våre varmesystemer? Å sette termostaten noen grader lavere om vinteren og noen grader høyere om sommeren kan spare energi. Jeg justerer termostaten deretter og kler meg deretter for å holde meg komfortabel. En annen måte å spare strøm på er ved å vaske klær i kaldt vann i stedet for varmt vann når det er mulig. Det er en enkel endring som kan utgjøre en forskjell i energiforbruket. Det er også verdt å vurdere energieffektive belysningsalternativer som LED-pærer. LED-pærer varer lenger og bruker mindre energi, ikke sant? Ja, de er mer energieffektive sammenlignet med tradisjonelle glødelamper. Er det noen annen generell praksis vi kan ta i bruk for å spare strøm? Ja, bruk av naturlig ventilasjon, riktig isolering av hjemmene våre og regelmessig vedlikehold av apparater kan alle bidra til energibesparelser. Det er gode forslag, Anna. Å spare strøm kommer både miljøet og lommebøkene våre til gode. Absolutt. John, å spare energi er en vinn-vinn-situasjon for alle. Jeg kommer til å begynne å implementere disse tipsene med en gang. Takk for at du delte, Anna. Du er velkommen, John. Hvert lille skritt teller. La oss gjøre vår del i å spare strøm. Leksjon 20. Har du lagt merke til hvordan universitetet vårt er superfint? Anna, har du lagt merke til hvordan universitetet vårt er superfint? Ja, John. Jeg er veldig imponert over campus og dens fasiliteter. Bygningene er moderne og godt vedlikeholdt. Og campusområdet er vakkert anlagt. Jeg elsker hvordan det er mange grønne områder og hager å slappe av i. Klasserommene er romslige og utstyrt med den nyeste teknologien. Biblioteket er også fantastisk. Den har en enorm samling bøker og ressurser. Jeg er enig. Det er et flott sted for studier og forskning. Universitetspersonalet er vennlige og alltid villige til å hjelpe. Det er sant. De gjør universitetsopplevelsen enda bedre. Jeg setter pris på de forskjellige studenttjenestene som tilbys, som rådgivning og karriereveiledning. Det er betryggende å vite at støtte er tilgjengelig når vi trenger det. Jeg er også imponert over fritidsaktiviteter og klubber på campus. De gir muligheter til å forfølge lidenskapene våre og møte likesinnede. Universitetet arrangerer spennende arrangementer gjennom året, også. Ja,
Disse arrangementene skaper en levende og engasjerende atmosfære på campus. Universitetet fremmer virkelig en følelse av fellesskap blant studentene. Absolutt. Det er et innbydende og inkluderende miljø. Jeg er takknemlig for å være en del av et så fint universitet. Jeg også, John. La oss få mest mulig ut av tiden vår her og skape uforglemmelige minner. Absolutt, Anna. Vår universitetserfaring er noe å verne om.